12.01.2018. Nå er hele Maidalen nedsalta igjen, som vanlig. Saltbilen kjørte ut for en halvtime siden. Ja. Alle parkeringsplasser er brøyta. Men i Nordre Aker bydel, det er ikke en jævla vei som er måkt. Og det er omtrent umulig å komme fram. For den som ikke klarer det. Men dette er for dumt. Er Maidalen prioritert både med salting og måking av parkeringsplasser midt i uka? Nei, jeg bare lurer.